Nå er det 3000 unger som skal nedover langrennskrossbanen her. Langrennskrossbanen tar 5,5 minutter ned, og det vil si at på løpet av 2 timer så skal vi ha 20-30 minutter nedover her. Så nå gleder vi oss. Nå er det litt hektisk her på starten, men dette skal vi klare. Nei, vi skal stå litt ned i løypene og kose oss mye på ski. Kjempe mot kjøtt! Vi skal prøve det igjen! Ja!